Ja, Per stod opp om morgenen klokka 07.05, blandet seg saft I blandingsforholdet 1-4. Samtidig syklet Finn fra Hokksund I en fart av 24 kilometer I timen, og etter 2 timer og 13 minutter så ankom han Oslo. Hvor mye skylder halvsøstra til Per? Og vi vet at Finn handlet 4 kilo torsk på Rimi dagen før. Altså, det var bare nonsens da, og... Men det verste var at elever satt seg ned og jobbet skikkelig med oppgaven, vet du. Da fikk jeg selvfølgelig litt vondt av dem, og det var særlig en elev som kom opp med et svar. 9,87. Ja, han kom imot meg, ikke sant? Jeg tror jeg har fått ut av Gerov og greier, og da måtte jeg selvfølgelig vise til en kollega, da, liksom å se her den der oppgaven vi snakket om, at her en elev som har svart 9,87 med 2 streker. Og så visste jeg at det var riktig, vet du. Sånn...